Hei, og velkommen til Miss Universe 2019! Jeg heter Sebastian, og skal lede dere gjennom denne spektakulære kvelden, hvor vi skal kåre Miss Universe 2019. Og her kommer de, ta imot våre vakre jenter! Japan! Hellas! Italia! Russland! Tyskland, England, Sverige og Nord-Korea. Velkommen til spørsmålsrunden. Her kan jentene vise både kunnskap, lidenskap og engasjement. Hva tenker du om global oppvarming? Jeg tenker at det blir veldig fort varmt. Og så er det veldig godt å bli fort brun nå. Om du hadde fått ett ønske oppfylt, hvilket ønske hadde du valgt? Verdens fred. Hva tenker du om at vi mulig er inne i en ny kald krig? Kim Jong-un gjør en fantastisk jobb. Han er rett og slett bare helt fantastisk. Stemmene er talt opp, og vi har funnet en vinner. Kan Russland og England komme frem? Miss Universe 2019 er Russland! Nei, nei, stopp! Det har skjedd en feil! Russland er runner-up. Miss Universe 2019 er England! I got something burning in my chest. An ocean made of embers unexpressed. Flickers from a heartbeat that won't change. And when my moment comes, I've set